Takk for at jeg fikk lov til å komme og snakke om det jeg er veldig opptatt av. Så er det sagt veldig mange kloke ord her allerede i dag, så jeg kjenner at jeg har noe å strekke meg til. Men ja, jeg skal først si litt om min avdeling og den konteksten jeg jobber i. Og det er kanskje en avdeling eller en kontekst, eller hva vi skal kalle det, som kanskje ikke er så, hva skal jeg si? Det er mye vanskelig rundt tvungen psykisk helsevern, men jeg bare sier at det finnes de avdelinger hvor pasienter innlegges mot sin vilje. Og da er det spennende å tenke hvordan kan man samarbeide med det utgangspunktet, og hvordan kan man få til brukermedvirkning der. Jeg kommer da fra AUS, avdeling spesialpsykiatri, som er en døgnavdeling i divisjon psykisk helsevern. Der, de pasientene som kommer dit, de blir henvist fra akuttpsykiatrisk avdeling stort sett, og de skal da få en utredning og en behandling for sine psykoselidelser. Og flere av disse er det i kombinasjon med vold og rusproblematikk. De aller fleste er innlagt på tvungen psykisk helsevern. Det kan etter hvert i oppholdet gå over til frivillig, men de aller fleste er der på tvang. Mange har en dom til behandling, og avdelingen består av lukka seksjoner, altså to psykoseseksjoner og en sikkerhetsavdeling. Og flere av pasientene våre, de har kompliserte behandlingsforløp. Det vil si at de har vært innenfor psykisk helsevern i gjerne mange år, og de har behov av ulike helsetjenester over tid. Ja, så kan man spørre seg da, er det mulig å få til et godt samarbeid da i denne konteksten? Jeg mener ja, og har noe erfaring fra det. Vi på denne avdelingen, vi ønsket oss en mer relasjonell og dialogbasert tilnærming. Og vi så til forskning i Finland, i Nord-Finland, og Jaakko Seikla sin forskning der borte, hvor de la om mye av hele helsetjenesten, hvor de fra første stund inkluderte det sosiale nettverket. Det kalles åpen dialog. Og det er nå en etablert praksis hos oss på avdeling spesialpsykiatri, og vi har holdt på med dette nå i 11 år. Åpen dialog som behandlingsform eller tilnærming kan anvendes i mange forskjellige kontekster. Vi har altså tatt det inn i vår kontekst på lukka avdeling. Eller så er dette noe som skjer i flere kontekster i Norge, innenfor kommunehelsetjenesten, spesialisthelsetjenesten, forskjellige deler av landet og over hele verden. Det er jo mange land som holder på med dette på forskjellige, i forskjellige kontekster. Hos oss benyttes da den åpne dialogen i nettverksmøtene. Og nettverksmøtene, de bygger på det grunnsynet at klienten, eller pasienten som vi kaller det da, som, fordi de er innlagt på sykehus, og vi kaller det for pasient, og det sosiale nettverket og det profesjonelle nettverket har hver sin særegne kompetanse. Og gjennom da å møtes i nettverksmøter, så legges det rette for en åpen dialog mellom disse tre kompetansesystemene, for å utvikle en felles forståelse og løsninger. Og en likeverdighet. Det er tre likeverdige kompetansesystemer som møtes i en åpen dialog. Ja, hvordan gjør vi nå egentlig det her da? Alle pasienter som kommer til oss får da denne muligheten. De blir introdusert for at de kan ha møter med sitt sosiale nettverk. Vi spør, hvem vil du ha med deg? Hvem er viktige personer i livet ditt? Det må ikke være nødvendigvis de nærmeste pårørende. Det kan være de, og det kan være mange andre som er viktige for deg. Det kan være en god venn, det kan være
en venninne eller en ja, jeg har liksom opplevd at tanter veldig viktig. Mange vil ha med seg tanta si. Besteforeldre, kollegaer, de som viktige for deg, og det har vi gode samtaler med pasienten om og finner ut hvem skal vi invitere. Skal du invitere selv, eller skal jeg hjelpe deg med det og ringe til de du vil ha med deg? Så i disse møtene da, så er det egne nettverksmøteledere, som vi sier, som har opparbeidet seg kompetanse til å lede nettverksmøtene, hvor man skal få til den åpne dialogen. Og vi har ingen agenda for det møtet, så når jeg møter en ny pasient hos oss som har sagt ja til å ha et nettverksmøte, og vedkommende vil ha med seg det sosiale, sitt sosiale nettverk, så vet jeg egentlig ikke hva jeg går inn i det hele tatt. Jeg har ikke lagt noen plan for det møtet. Planen min, den at alle stemmer skal bli hørt. Alle må bli sett, alle må bli lyttet til. Og så det sånn som Jakob Seikla sier, at når dialogen i gang, så målet nådd. Antall møter, det bestemmer vi i fellesskap. Et vanlig forløp hos oss rundt 3 måneder. Og da det ofte å ha 3-4 nettverksmøter i den tida der da. Men det forskjellig. Noen har enda flere. Krisen stor, så har vi oftere møter. Så det bestemmer vi i fellesskap. Og så det viktig da at vi, det gjerne 2 møteledere i disse møtene, og at vi har en refleksjon underveis i møtet. Hva det vi hører deltakerne sier? Og der kan vi bruke også vår faglige kompetanse. Og så har vi holdt på med det her noen år da, og da var det viktig for oss å finne ut, dette noe vi bør holde på med? Det bare noe vi tror at dette bra, fordi vi hører at noen sier det? Eller skal vi finne litt ut av det? Hva sier de som blir berørt av det om dette? Så vi har gjort noe forskning på det. Jeg spurte pasienter og pårørende om de hadde lyst til å skrive til meg om hvordan de hadde opplevd disse møtene. Og jeg fikk mange tilbakemeldinger. Noen hadde skrevet 2 linjer, mens noen hadde skrevet flere av 4 sider. Så har vi gjort en tekstanalyse av det. Og det som jeg har funnet da, det at de snakker veldig om at det noe som det virkningsfulle faktorer i nettverksmøter. Og da sier de at det har en uformell stil. Det preget av stor åpenhet og stor takhøyde. Og så det viktig å ikke bare snakke om det som vanskelig, problemene og det som de har slitt med over tid, men også det som positivt, som andre ting de har opplevd i livet, at det også får sin plass i møtene. De sier også at dette annerledes enn alle andre møter i helsevesenet. Hos oss har vi også samarbeidsmøter. Det også veldig viktige møter. Men der det kanskje mer en agenda hvor vi snakker om, og det satt helt klart hva skal vi snakke om. Det det ikke i nettverksmøtene. Vi fant også at pasienter og pårørende, forskningen viser da at det var sammenfallende funn fra pasienter og pårørende. Og det med økt medbestemmelse i egen behandling, det kom veldig tydelig fram. Og de pårørende, de opplevde at sin kjære da, de ble mer hørt og sett. Det var en opplevelse av likeverd. Alle var likeverdige i møtene. Og så fikk pasientene håp om bedring, håp om at de skulle komme ut fra lukket avdeling, og at det var en framtid der ute.
Det er vanskelige møter også, da. Det er ikke bare stas. Det har ofte vært vanskelige familierelasjoner etter mange års problemer med psykisk lidelse, rus og vold. Pasientene ønsker jo ikke være der. De er tvangsinnlagt. De vil ikke ha medisiner. Psykosen kommer til uttrykk. De opplever tvangstiltak. De har gjort seg noen tidligere erfaring innenfor psykisk helsevern som de ikke har syntes vært veldig hyggelig. Alt dette kommer også til uttrykk i møtene. Så snakker vi om det. Det som er veldig sånn gjentagende er at inne på denne avdeling så er det ofte at pasientene ikke ønsker å snakke med behandlere. De kommer ikke helt i dialog, altså de reiser seg og går. Og det er helt annerledes i disse møtene. De blir faktisk sittende i 1,5 time. Kan hende vi må ta en pause, men de sitter. Det sosiale nettverket er der. Og så er det sånn at faktisk de aller fleste de ønsker flere nettverksmøter. Så skal jeg også si litt sånn om at vi gjorde oss noen erfaringer da med at når pasienten har vært innlagt hos oss og skal da utskrives etter en tid, det er gjort gode planlegging for at det neste omsorgsnivå skal overta. Til tross for det så er det sårbare overgangsfaser når du skal ut fra lukka psykiatrisk post og klare deg ute og leve livet ute. Og da fikk vi lov til å prøve oss litt om at vi kunne fortsette nettverksmøtene etter at pasientene ble utskrevet. Og det er faktisk ganske litt spesielt i helsevesenet i Norge, divisjon psykisk helsevern. Fordi er du i den avdelingen, og da har du dine behandlere der, eller kontakter, og så skrives du ut, og så får du nye. Og sånn sett så synes jeg at det er ganske stykkevis og delt faktisk. Selv om vi i mange år har snakket om at det, sånn skal vi ikke gjøre det. Men vi fikk da lov til å fortsette møtene etter utskrivelse, og det vil si at den som hadde ledet alle nettverksmøtene mens pasienten var innlagt, da lagde planer for å invitere de som skulle overta ansvaret etter utskrivelse, de fagpersonene, og så fortsatte man med det samme sosiale nettverket. Og så ble også pasientens ansvarlige behandler med på de møtene. Og det handler om kontinuitet, for da ble den behandleren med, som hadde kjent pasienten over mange måneder inne hos oss, og så var det en ny behandler fra spesialisthelsetjenesten, og så satt vi sammen, og så hadde vi fortsatt en åpen dialog. Og målet med dette er å bidra til psykologisk kontinuitet, som er en av grunnprinsippene i Saukla sin forskning, og det å få til en sammenheng i behandlingsforløpet. Det snakket også helseministeren om i dag, at det skal være sammenheng i behandlingsforløpet. Og forskning fra Finland da, viser at psykologisk kontinuitet bidrar til å forebygge reinnleggelse og frafall i behandlingen. Hvordan gjør vi det? Jeg snakket litt om det allerede, at vi fortsetter med de samme som var inne under innleggelse. Og så rett før pasienten skrives ut, så har jeg en samtale med pasienten. Hvor skal vi møtes neste gang? Skal vi være hjemme hos deg? Finnes det noen lokaler i kommunen vi kan være på? Eller DPS? Vi planlegger det sammen med pasienten. Ja, og antall møter vi har etter utskrivelse, det bestemmer vi også sammen. Men vi har satt en grense for den spesialisten som følger med, at det kan være 1 til 3 møter, mens nettverksmøteleder kan følge i lengre tid. Det snakker vi om sammen. Og det aller beste er jo da at denne kompetansen finnes på DPS eller i kommunen, som også da sakte men sikkert kan overta nettverksmøtene.
Akkurat det med, vi kaller det for utadrettet nettverksteam. Vi holder på med forskning rundt det også. Den første artiklen kommer i Tidsskrift for psykisk helsearbeid i juni. Ja, da tror jeg, nå er jeg på minus, ja. Så da får jeg bare takk for meg.